Her med Lille Långegårdsvann så ble tidenes største utstilling i Bergen arrangert. Det var den såkalte landsutstillingen i 1928. Utstillingen den ble arrangert rundt Lille Långegårdsvann og på det som i dag Festplassen. I 1924 så tok overrettssakfører Gran Bøg initiativet til en reiselivsutstilling i Bergen. Grunnen til det var jo at han mente at Bergen var blitt akterutseilt som Vestlandets hovedstad og turistsentrum. Og da startet de allerede det året arbeidet med å få bygget opp en stor utstilling. Ja, når dere ser områdene rundt her, Festplassen var jo også brukt, og hele området rundt Lille Långgården, så kan dere selv tenke dere at her ble det mye byggearbeider. Og det ble jo sagt da i utstillingsberetningen at han som ble hovedarkitekt for dette her, Peter Andersen, fikk mange tunge stunder under arbeidet her da. Vi kan godt forstå at han fikk mye arbeid, for i det området her så lå det en rekke forretningsbrakker som lå igjen etter bybrannen 1916. Og jeg tror det faktisk var over 50 butikker i tillegg. Og i tillegg, så det sagt også, så rant jo kloakken rett ut i Lille Långgården fra områdene rundt her. Og det måtte de jo få stoppet på et eller annet vis. Så det ble jo jobbet intenst med å få stoppet det, og kun en uke før utstillingen klarte man å få på plass pumpestasjoner som gjorde at ikke kloakken rant ut her. Så her var jo store arbeider som skjedde, for ikke snakke om alle bygningene som ble satt opp i forbindelse med utstillingen. Ja, selve utstillingsområdet ble jo et underlig skue da. Selve hovedbygningene, de offentlige bygningene, de var jo ganske så stramme og enkle i stil. Men kom igjen når vi snakker om paviljongene som var laget til de ulike private firmaene som deltok her. Det var et deilig sammensurium. Ja, de mange paviljongene fikk gjerne, hva skal vi kalle det, et eksotisk preg. For eksempel Mindes Sjokolade sin paviljong, for eksempel. Den ble kalt, av alle verdens ting, Negerprinsens bungalow. Og hva det en sånn afrikansk hyttelignende sak? Ja, det hele må jo ha vært et fantastisk syn. Og når man beveget seg rundt Lille Långgårdsvann, og når man sto for eksempel her. Vi har bilder her hvor det ligger en italiensk gondol midt utpå, og omkranset rundt hele Lille Långgårdsvann så var det eksotiske bygg i alle størrelser og alle fasonger. Det har vært fantastisk å få lov å være med. Tobakksfabrikanten M. Glott stilte med egen minaret der en mekanisk bønnemann hvert 5. minutt reklamerte for Marmara og Akabag-sigarettenes fortrinnelige egenskaper, som det stod i reklamen. Friles kaffepaviljong derimot var tegnet av arkitekt Egil Reimers. Og den var en eksotisk utseende sydhavsbygning, der unge blonde damer serverte kaffe i drakter fra Java, sammen med en herr Abdullah, som ifølge Bergens Aftenblad hadde en muhammedansk elskverdighet. Hansas paviljong var, om ikke like eksotisk, så i hvert fall like iøynefallende. Ved siden av det lille Hansa-bygget var det en gigantisk ølflaske, med bayersk øl, så det het så greit, som var bygget. Sånn at det var jo litt av et syn. Det var jo ikke noe særlig mer diskret med Martens sitt bygg. Martens sitt bygg var jo da plassert ute i Lille Långgårdsvannet med en gigantisk kransekake på taket. Og ikke minst, når vi står her, så kan vi også snakke om en annen fantastisk ting som var stilt ut. Ser vi nedover her, på østsiden av Lille Långgårdsvann, så lå der da en gigantisk junke, altså kinesisk inspirert skip, som hadde reklame for Mowinckel margarin. Og ved siden av så lå det en utrolig flott søylehall da, som var Freia sjokolade, som hadde fått den på plass. Det var en av byens kjente arkitekter. Jeg lurer på om det var Per Grieg som hadde hatt ansvar med å tegne den.
Så dere kan bare forestille dere rundt her. Det lå tett i tett med eksotiske bygg og båter. Helt fantastisk. Så kom da den store åpningen. 25. mai 1928 ble utstillingen åpnet av selveste kong Håkon. Ja, grunnen til det var jo at han var utstillingens store beskytter. Og med seg hadde han jo da kronprins Olav og dronning Maud. I tillegg hadde over 3000 personer fått plass på det innregjerde området, som var da rett her på Festplassen. Deretter ble det en prominent herrelunsj selvfølgelig, med 5 retter i det som da ble utstillingens hovedrestaurant. Og her holdt odelspresident Bergersen da en fantastisk tale, som selvfølgelig ble snakket om i ettertid. Han hevdet at alt stort og gildt her i vårt land, sammen med veltalenheten stammet fra Bergen. Og dere kan jo selv forestille dere den jubeltalen mottok. Vel, om begeistringen var stor i lunsjen, den var nok noe mindre i avisene omkring selve utstillingen. De mente han manglet en gjennomarbeidet arkitektonisk stil og plan. Den manglet, så det heter, en fast og myndig hånd arkitektonisk og kunstnerisk. 1403 utstillere deltok. Husholdningsavdelingen var den største og ble omtalt som overlesset og utilfredsstillende. Reiselivsutstillingen ble omtalt som ikke så lite av en skuffelse. NSB og rutebilene og rutebåtene derimot, i lag med alle verdens ting, reiselitteraturen fikk rosende omtale i avisene. Sportsavdelingen fikk lignende karakter. For å lese sitat: «Ikke noen propaganda for Norge som sportsland sett med turistøyne», heter. Trøsten var nå allikevel da at man fikk løftet frem det som fantes av norsk sportsmateriell og sportsutstyr. Ja, til tross for all denne her litt sånne surmagede kritikken, så trakk jo utstillingen enormt med folk. Bare bygningen i seg selv, må jo dere tenke dere, var jo helt fantastisk å komme og se på. Men selvfølgelig, her var jo underholdning, og her var musikk. Og på grunn av utstillingen så var det møter i byen, det var kongresser i byen, det var stevner som var noe like viktig som selve utstillingen. Og den gang 16-årige Susanne Bonge, hun ble senere leder for bildesamlingen til Universitetsbiblioteket for øvrig. Hun forteller da i sin dagbok, må det ha vært, hva som egentlig trakk folk den gangen. Hva som egentlig var det viktigste for ungdommen. Det var fornøyelsesavdelingen som var trekkplaster, forteller hun. Det var her man gikk for å treffe venner og bekjente, og gjette om partukortet ble brukt. Det var ganske artig å ha en sånn øyenvitneskildring til en sånn arrangement som var her i Bergen for snart 100 år siden. Ja, for det var nemlig her, altså der som bystasjonen ligger i dag, der var det satt opp en gigantisk fornøyelsespark på 14 000 kvadratmeter. Ja, hele 23 ulike aktiviteter var det der, eller attraksjoner. Og så selvfølgelig i løpet av tiden som fornøyelsesparken var der, så ble det jo gitt vekk ikke mindre enn 10 000 teddybjørner skiftet eier i løpet av den tiden parken var åpen. Når det gjaldt musikken på utstillingen, så varierte jo den fra blåsorkester til mannskor, til folkemusikk, til kabaretmusikk, og så selvfølgelig til restaurantenes dansemusikk. Dansemusikken var det jo forresten veldig delte meninger om. I et leserinnlegg fra Bergens Tidende så var det ganske krasse utfall mot dansemusikken. Utstillingsbesøkende fra landet er uforstående til negermusikken, liksom de føler seg frastøtt av negerdansen. Det er jazzmusikken de sikkert snakker om her da. La folk få en ærlig svingom til Hardangerfjells toner. 10 utstillingen er også for dem. Ja, så vi var inne på. Landsutstillingen dro en rekke stevner, årsmøter og kongresser til byen. Og størst var 3 bygdestevner, så hadde mer enn 10 000 besøkende i selvfølgelig oppstaset i sin vakreste bunad.
Og her var jo selvfølgelig leikeringer, her var folkedans og et flott bryllupsopptog fra Fana. Utstillingens mest eksotiske innslag arrangerte likevel Bergens Turistforening. Der Exhibition ligger i dag, heter lenge Posthustomten, der ble det reist en egen lappelandsby, hvor samene fikk vist frem sine skikker og ikke minst sine reinsdyr. Og her var det jo selvfølgelig også tombola for å sette prikken over i-en. Et innslag til glede for ettertid ble også resultat av utstillingen i 1928. De mange besøkende kunne nemlig la seg fotografere av utstillingsfotografene Atelier KK etter Knut Knudsen. Og dette har gitt oss et bredt utvalg av spennende bilder av utstillingsbesøkende fra 1928. Og her ser du alle slags folk, fra moteriktige frøkner til unger, stolte unger med premien de har, og ikke minst arbeidsfolk som har tatt seg fri og er lystige og synes de har hatt seg en liten pillehytt og er på utstillingen og koser seg. Ganske artig egentlig. Den 23. september var utstillingen over. Ifølge Bøg så hadde det vært nærmere 1 million besøkende. Litt mer nøktre arrangører av utstillingen mente at det var opp imot 700 000, men uansett, det er jo en gigantisk menneskemengde. Og man hadde hatt 770 000 kroner i inntekter på selve utstillingen. BT avslutter sine utstillingsreportasjer med følgende ord. Den siste gjest er gått. Utenfor ligger gaten. Den er sort og blank av regn. Den er trist og lang og fører til dagliglivets slit. Til striskjorten og havrelefsen. Snipp, snapp, snute. Nu er eventyret ute.